Vinny. Lava boy! Det starta jo egentlig som alt annet, egentlig med en gal idé. Der vi fikk mulighet for å lage en ny musikkvideo som en oppfølger etter at Still Here faktisk begynte å bli spilt i USA via mine kontakter og det amerikanske plateselskapet. Og siden jeg såpass heldig at jeg tar avgjørelsene selv, i hvert fall på hva som skal lages av det som de liker å kalle for kunstneriske, så kunne jeg velge selv, og da valgte jeg Reinhardt på grunn av ikke bare det at han er utrolig fantastisk dyktig, men også på grunn av at jeg kjenner Reinhardt på godt og vondt, for jeg vil ha en, hvis vi skal jobbe med et så stort sett som dette her, som også er jo større enn det som Reinhardt har jobbet med tidligere, så må jeg ha en mann som jeg vet at jeg kan stole på, som kan fortelle meg både på godt og vondt og tør å si, for det gjør det ikke i USA. Hvis du gjør en dårlig jobb og du spør, var jeg litt dårlig der, så sier de nei, du gjorde en kjempejobb. Men egentlig så ser det helt for jævlig ut. Men det tør Reinhardt å si. Vi har med Taylor Cole, som spiller min kjæreste, som er mest kjent fra TV-serier som blant annet The Event, CSI, Miami. Og så har vi Vinnie Jones, som i Norge kanskje kjenner best som denne bølla som har spilt fotball på Wimbledon. Han ga meg et par inside information om når Egil Drillo Olsen prøvde seg som fotballtrener på den klubben der. Så er jo han tidligere kjent fra Snatch og et par andre filmer som eksmannen til Madonna har gjort. Og han bodde jo sammen med Brad Pitt når han spilte sammen med han, og han forteller masse gode historier. Og så har vi cirka en cast på 70-80 skuespillere eller som bare springer rundt. Jeg får heldigvis ikke sett alt, for da tror jeg jeg hadde mistet det litt. Det å jobbe her og Norge er totalt vidt forskjellige verdener, og det er litt sånn... Bare det å tenke at bare for to dager siden så var jeg liksom hjemme og jobbet med NRK, der vi gjerne er et lite crew som er veldig tett sammen, og du kjenner alle, både på godt og vondt, til å så komme her der du har Mansion, som du vet tidligere, store filmer og liksom store stjerner har eid. Du vet ikke hvem som er hvem, plutselig så kaller de deg for Sir. Og det føler jeg veldig, det er rart, for jeg liker ikke helt akkurat det greiene der. Så det er en veldig stor forskjell. Alt ifra catering, som jeg har jo funnet ut at jeg er... Hjemme, så det jeg liker best på settet med NRK, det er tubeosten. Så vi krangler alltid om tubeosten. Her er det jo så mye til lunsj. Jeg vet jo ikke hva jeg skal velge å spise en gang. Så jeg spurte jo litt sånn, har du tubeost? Så bare lo de av meg, de trodde jeg kødde. Men jeg liker den tubeosten. Jeg synes den største forskjellen er vel temperaturen og tubeosten, egentlig. Det å jobbe med Kristian er utrolig kjipt, rett og slett, fordi at nå må jeg sannsynligvis legge meg inn på plastisk kirurgi her i Beverly Hills og bli kvitt litt sånn smilerynker, og for jeg har ledd så utrolig mye av han karen der, altså. Så dette her er ikke en god produksjon for meg, altså. Det har kommet til å ødelegge fremtiden min, rett og slett. Jeg har kommet i den heldige posisjonen nå at jeg rett og slett kan få lov til å velge litt av jobbene jeg har lyst til å gjøre. Så da... velger jeg produksjoner som kanskje har noe kunstnerisk preg på seg som jeg synes er interessant, eller hvis det er et budsjett som virkelig lar meg leke og ha det gøy. Eller sånn som det å jobbe med venner synes jeg er helt fantastisk. Da. Det er jo kanskje det som gjør deg lykkeligast i hele livet, rett og slett. Jeg synes det er utrolig gøy å leke meg gjennom denne produksjonen, rett og slett med Kristian. Dette her er skoj, rett og slett. Det er en gang ikke seg.